Hei og hopp! Lille sopp! Håper dere har en kjempefin uke! Og at dere gjør noe skikkelig gøy! Sånn som jeg, som sitter her inne og jobber og sliter og... Det her er det! Her er det i tak og tenna i tapeten hver eneste dag! Men det er jo gøy også! Jeg ser jo hva Linn og Laila driver og jobber med! Og i dag så skal jeg sette på filmen om... Jeg hadde det jo akkurat på tunga. Skal vi se. Hva kan det ha vært? Jeg lurer på om det var den der med hvor vi satt i den bilen til pastor André og så de bøkene og... Men jeg husker ikke helt, altså. Siri! Ring Laila! Ringer Laila. Det er veldig lurt. Hei, Padre! Laila! Fortell hvilken film jeg skal sette på! I dag så skal du ta oss og vise frem det morsomme videoklippet med karavellen på vei til Deichmansk bibliotek, hvor vi så på bibler og lærte mer om gamle og nye og store og små bibler. Sett på det du, sånn at alle får lære det vi lærte den gang. Kos deg! Hei, jeg heter Ole. Andreas. Hei, og jeg heter Astrid. Hei, og jeg heter Ellevild. Velkommen, Ellevild. Vil du bli med og se på noen gamle bøker? Å ja, det har jeg kjempelyst til. Ja. Å, det blir gøy. Fint, bli med. Ja, da er vi i det lagerrommet som har de aller eldste bøkene. Her er det ca. 20 000 bøker. Oi, det var kjempemasse! Men hva var det dere tok på dere nå, Ole? Vi har tatt på hvite handsker. Det er fordi at bøkene ikke skal få på smuss eller fett fra fingrene. Her ser du en bitte, bitte liten bok. Ja, den var liten! Den er kjempeliten. Den heter Almanakk for Norge. Hva er en almanakk? Ja, en almanakk. Der står det masse rart. Blant annet når solen står opp og når solen går ned. Må man vite det ut av en bok? Det kan du få vite i en bok, ja. Er det den eldste boka i Norge? Det er den eldste boken som er trykket i Norge. Men jeg har to andre. Skal du få se. Og det er en bønnebok som alle prester skulle ha. Oi! En av denne. Har en bok liksom alltid sett akkurat sånn ut? Du kan si at en bok har alltid sett sånn ut. Men før en bok var en sånn bok, så skrev de på leirtavler. Og de skrev på skinnstykker, rullte opp sånne pergament, altså skinn, i lange ruller, så når de leste det, så måtte de gjøre sånn. Så de rullet de opp, og så rullet de sammen, og så var det litt komplisert. Hvem var det egentlig som fant på sånn bokgreier da? Det var en mann som heter Johan Gutenberg, og han fant på noe lurt. Han lagde noen bokstaver i metall, en bokstav, og så kunne han sette de sammen rekker og lage ord. Og så satte han de på noen plater. Og det som var lurt med sånn trykking, det var at da kunne de lage mange bøker på kort tid. Så det ble det likt for eneste gang. Åh, det var jo kjempesmart! Så da trykte han Gutenberg, han trykte flere bibler for eksempel. Hvorfor valgte de bibler som boken? Det var den viktigste boken der faktisk. Men Ole, er det gull i den boka? Det ser jo sånn ut! Ja, her på det som kalles snitt på en bok, der er det gull. Åh, da må jo den være kjempedyr! Ja, den koster nok ganske mye. Det var en svær bok, Ole, men har du den minste boka da? Heldigvis, så er ikke alle like store og tunge som denne. Og den er vanskelig til å åpne, og bitteliten skrift. Og den ble trykt for ca. 300 år siden. Lukter den litt rart også? For det lukter jo litt rart her inne, synes jeg da. Ja, det lukter litt rart av sånn gammelt vil lukte. Det lukter litt rart av sånn gammelt skinn. Kjente du, Andreas? Skinn. Hvis den legges oppå den store, hvor stor forskjell blir det da? Se ja! Wow! Det er stor forskjell på liten og stor bok, det. Tenk det, Ellevild. At alt folk visste om verden, det var det som sto i disse bøkene her. Det fantes ikke datamaskiner, det fantes ikke internett, det fantes ingenting annet enn det folk kunne se på himmelen og det som sto i bøkene. Og den viktigste av alle bøkene, det var, og det er fortsatt en dag i dag, Bibelen. Selv om i dag så har jo jeg Bibelen på telefonen min.
Wow! Andreas, se alle de bøkene! Astrid, dette var mange! Alle disse bøkene her, de kommer fra Carl Deichman. Og det grunnen til at biblioteket faktisk heter Deichmanske bibliotek. Du, Astrid, leste Carl alle disse bøkene? Jeg tror faktisk at han faktisk hadde lest nesten alle bøkene. Han var kjempesmart, Carl, og veldig interessert i bøker. Og så har jeg et bilde også av Carl. Han ser nesten litt streng ut, Astrid, synes du? Ja, han ser egentlig litt streng ut, men jeg har hørt at han egentlig var ganske morsom. Det noen som var på besøk som sa at han var veldig smart og veldig morsom. Men Astrid, hvorfor endte bøkene hans her? Når Carl døde, så ville han veldig gjerne at flere enn han kunne få lov å bruke bøkene. Og dermed så ga han det bort til den største byen i Norge, og det var Oslo. Og dermed så lagde han noe som hette et testament. Og i det testamentet så sto det at alle de i Oslo, de skulle få lov å kunne bruke bøkene hans helt gratis. Jeg tror jeg liker Carl. Han var snill.